Vi har besøk av zoolog og universitetslektor Petter Bøckmann ved Naturhistorisk museum. Det skal handle om dyr, skråstrekk, parasitter som kan leve i kroppene våre. Jeg vet ikke, vi skal bare begynne på toppen av lista, Petter. Hva slags dyr er det dette handler om? Altså, toppelista der er vel markrumpa. Det er vel noen hver som har hatt. Ja, da vi var små så fikk vi ikke lov til å spise snø, fordi riktig, der kunne det være mark. Riktig, riktig. Det er når det er litt gørs i den der snøen, da kan du få i deg egg av diverse ting, og de klekker i magen din, og så blir de til larver nedover i tarmen, og så legger de seg til slutt i rumpa, og der ligger de, og så vibrerer de med haletypen. Jeg snakker jo om et dyr som er liksom et par millimeter lange, og ser for det er sånn... Og det klør jo noe så inn i granampet, og så klør disse småunga seg i rumpa. Og så etterpå, så, dette er jo barnehagebarn, liksom, så stikker de fingrene i munnen på hverandre og spiser matpakka og sånn, og dermed så ruller og går disse infeksjonene. Kjempeeffektiv måte å spre seg på og få mark i magen mørk. Og det er en egen type mark da, som lever i endetarmen. Ja, dette er en av relativt mange arter. Du kan jo få Ascaris lumbricide, som er den store menneskets spoleorm, og den kan bli ganske svær. Den blir vel en, jeg tror jeg har sett eksemplarer på 20 centimeter, som kryper rundt. Du får i deg Ascaris egg, de klekker i magen, så når de kommer der i tarmen, så borrer dette dyret seg vei ut av tarmepitelet, inn i blodbanen, følger blodbanen rundt til lungene. Når de kommer til lungene, så sprenger de seg ut i lungene, og så kan du tenke deg, i lungene så er det sånn slimspor, som bare går oppover til halsen din, for det, hvis ikke så hadde det jo samlet seg alt mulig tull ned der. Da går det oppover? Da går det oppover, ja, og så svelger du det ned igjen. Ja, men kjenner du at det er oppi der da, eller hva? Nei, altså, du, ikke sant? Du tror det er en gøgge, liksom? Det er en sånn standard, sånn at... og så går den nedover. Så det som er problemet, det er at av og til så legger den marken ut på langtur, den trivs ikke noe særlig der den er, så kan den kanskje finne seg et annet sted. Og hvis du ligger og sover når du gjør det, så går den ikke nedover som pleier å gjøre. Da går den kanskje andre veien. Så våkner du plutselig sånn halv mark ut av nesa di. Våkner du sånn flippa. Ok, greit. Så har du en sånn annen, litt sånn ugrei type som går inn i huden og lever av spisefett under huden din og krøller seg rundt, og så lager den litt hull en gang iblant, og så slipper den ut egg. Og det eneste måten å få has med den her på, det må knipe den i det han stikker liksom rumpa ut, bare som sånn liten tutt av et lite sår, så må du knipe den, og så må du rulle den rundt en liten pinne, en liten fyrstikk eller noe sånt, og så må du langsomt men sikkert dra den ut, og det tar flere dager å dra den, så ruller den opp på denne her pinnen, og hvis den ryker, så dæver den jo. Og da ligger den og dør under huden på deg. Det er ikke noe gøy for deg, for det er en kjempegøy. Er dette det verste, eller har du mer? Nei, Medina-orm er jo helt vidunderlig. Den bor i øyet ditt, og der, hvis du kan tenke deg, du kikker på øyet, så kryper en liten orm langs øyet ditt, og så spiser sånn der, den der litt undergørs under øyet ditt. Kan stikke litt hull og slippe litt egg, og så griner du sånne Medina-ormegg da. Det går an å grine ormeegg. Så har du det som kalles for elefantiasis, som skyldes en liten flatorm, som går, og så bosetter den seg i lymfeårsystemet ditt, så går dette lymfeårsystemet tett etter hvert, da hvis det er nok sånne luringer, så da begynner du å hovne opp, da. Så blir beinet ditt bare større og større, og så vokser det etter, ja, han binder vel, og så ender det opp med å se ut som han er elefantmann. Da tror jeg at Sean rett og slett har fått dosen for i dag. Jeg mangler ord, jeg har ikke ord. Jeg angrer på at vi blir invitert til deg, Petter. NRK P13. 13. 13.